Hallo sammen, det er Steffen her, og Tobias der. Ja, Tobias her, ja. Og i dag skal vi ha en Let's Play av Minecraft. Dette er Ja. vår første episode av Let's Play, da. Vi kommer ikke til å bare ha Let's Play, vi kommer til å ha Gameplays også. Eller Gameplays, tror jeg det heter. Og i dag skal vi bare sette i gang med noe simpelt med Minecraft, og jeg har aldri spilt Minecraft før. Men Nei. så det blir spennende hvordan jeg skal gjøre dette her. Jeg har sett hvor mange spiller Minecraft før. Det har jeg også, men jeg har aldri spilt eller prøvd det før, da. Jeg vet at man har laget tools og sånt. Ja, det er bra. Tools og sånt, ja. Jeg har sett det, ja, jeg har spilt det, det må jeg nesten innrømme, men jeg har ikke spilt det mye. Vi får vel begynne å skaffe materialer til et hus, da. Ja, jeg holder på nå. Ja, altså, dette er jo første episode nå, og det blir kjempespennende. Jeg håper vi får masse subscribers. Unnskyld for det avbryter, men det heter subscribers, tror jeg. Unnskyld. Vi må finne et sted å ha house vårt, da. Ja, jeg har ganske mange materialer akkurat nå. Jeg har, skal vi se. 30 materialer har jeg nå. Kjempebra. Hvor mange materialer har du? Du er 4. Hæ? Du er 4. Det er bra. Materialer har jeg akkurat nå. Skal vi se hvordan... Skal jeg bare ta for den raden her? Skal vi se hvor mange materialer jeg ender opp med? Det blir bra. Men ja, vi må nesten... Jeg har 48 materialer. Ja, det er et kjempebra sted vi kan ha huset vårt. Vet du? Helt på toppen av dette fjellet her. Ser du meg? Jeg kommer ikke opp den blokken her, da. Der da. Kjempebra. Ser du meg her oppe? Og så kommer den også fort. Jeg hoppet opp noen blokker og sånn for å komme opp litt. Jeg gjorde det, jeg gjør det også, men det tar litt lengre tid da. Nei, jeg har allerede begynt med huset vårt, da. Hehe, det er godt. Mhm. Jeg bare tuller. Jeg er ikke klar å komme opp mye fortere, sånn. Jeg er ikke veldig flink til å bygge hus, da, men... Ja. Bare får se hva jeg gjør. Ja. Nei! Hva skjer nå? Nei, seriøst, hva faen er det? Nei! Herre min hatt. Jeg har falt nøyaktig nesten akkurat ned, Steffen. Går det bra, hva? Det gjør det. Jeg har mistet ingen damag. Åh. Bare landet du i vann? Eller vatter? Ja, jeg landet ned i vatter, ja. Det er bra, vet du. Ja, du får si litt du da, Steffen. Du som har spilt dette spillet her før. Ja. Du har sett, eller vært litt mer enn meg. Vi har akkurat en ny update. Og... Det er jo masse sånne kule ting i sånn kri... Hvordan hus er dette her? Hva kalles huset? Hva er navnet på huset? Det er... The House of Love. Eller... Elskernes hus. Ja. Godt norsk. Vi får bare prøve å snakke norsk hele tiden. Engelsk. Vi er ikke flinke i engelsk egentlig. Men vi er ganske flinke i engelsk, så vi skal prøve så godt vi kan å snakke engelsk for dere som er engelsk. Eller si liksom... Liksom så her er det dirt, da liksom sier vi dirt, ikke sant? Ja, så... Jeg har en flover akkurat nå. Jeg setter den der, da kommer jeg liksom noen pint. Ja, kraften min tablet. Vi burde kanskje ta bort all snøen her. Det var nesten, jeg falt ned. Det var nesten det. Jeg ser den altså. Ja, det var litt skummelt, egentlig. Hei du, ikke drep deg selv da. Nei. Jeg kommer. Nei, nei! Kjempebra. Ja, ja. Heldigvis er huset vårt rett ved spunen, eller? Ja, spunen. Her er det en grå sau. Nei, jeg skal vise den grå sauen jeg. Nei, gir den skikkelig inn. Hva er det da? En grå vull, vet du. Det er det. Vi kan jo fortelle noen vitser da, liksom denne kanalen skal jo prøve å være litt morsom da.
Ja. Jeg kan begynne, ja. Jeg gjør det. Har du hørt en vits om den der katta? Nei. Ok, den er sånn. Skal jeg fortelle en vits? Katta med slips. Nå er det din tur til å fortelle en vits. Jeg? Den. Hva er det her for noe? Gravel? Ah, ok. Gravel. Kult, jeg skal sette Minecraft min på norsk for at det går an å gjøre det. Åja, det var en god idé. Tror jeg gjør det for det er ganske mye engelsk. Langage, tror jeg det er. Ja, ferdig. Det er faktisk grus. Oi. Du, nå tok jeg på et spøk som jeg ikke vet hva er egentlig. Å. Nei, nå fikk jeg gikk ut av det denne grunnen, ja. Ja, jeg får prøve å gå inn på den igjen da. Oi. Ja, jeg er inne nå. Jeg får bare spille på det språket og se hvordan det går. Ja. Ok. Nei, forresten. Jeg tror jeg kanskje husker det. Option, så er det. Langag. Nei. Det er Langag. Der har vi, vet du. En gang så viste en kamerat meg som har gått opp på piratspråk. Pirat i Minecraft, liksom. Ja, det er litt sånn lattis da. Eller lattis som de sier. Jeg holder på å dø av starvasjen. Og liksom, jeg er sulter ihjel da. For de som ikke skjønner, de som ikke er så veldig flinke engelsk som ser på kanalen vår. Ja. Nå er jeg på norsk. Ferdig. Fortsett spillet. Blomst. Jeg har en blomst nå. Jeg har da frø, jord, ull, sand. Jeg skal prøve å skaffe litt wood, eller... treverk. Jeg kan dekorere huset vårt når du kommer tilbake. Oi, du har laget det gitt. Oi. Men det gjør ikke noe nå lenger. Kanskje fordi... Jeg har en god PC, så det burde ikke nok ikke legge på denne kanalen. Nei. Men når Steffen skal recorde, så blir det kanskje en... Ja, ja, det blir en annen... Ja, mm. Ja, det blir noe... Det blir noen andre boller. Men vi skal prøve å gjøre det så godt vi kan. Nå håper jeg at du synes dette er veldig morsomt, fordi... Det synes vi, hehe. Ja, Minecraft er kjempeartig spill, egentlig. Men, du, synes ikke du denne episoden begynner å bli lang nå? Vet du hva? Jeg har en arbeidsbenk, jeg setter den her. Ja, da har vi i hvert fall fått inn... eller snakket om oss selv, og... Jeg er 13 år, forresten. Ja, det er jo... Gå på VA skole, sammen med Steffen. Jeg er fra VA-er. Oi, nå så jeg på noen der lang mann. Var det for noe? Ja. Oi. Ja, ja. Du døde, ja. Da får dette her nesten bli en episode da, altså. Ja. Så subscribe for Fairy Gameplays. Så snakkes vi. Ja. Ha det, folksen. Hæ, det ble feil. Folkens. Ta farvel da, Steffen. Du må si farvel du også. Ha det, farvel alle sammen. God tur hjem. God helg. Helg, ja. Ha det bra.